Her ser vi at kronprinsen går motsatt i forhold til det kongen gjorde vis-à-vis dronningen. Kronprinsen går til høyre. Og hva er grunnen? Ja, si det. Det er vel dette vi kaller heraldisk riktig. Skal vi gjette på at de gjør det omvendt når de går ut igjen som mann og kone? Og blomsterdekorasjonen hennes er altså ikke en tradisjonell blomsterbukett, men den er festet til håndleddet. Og hun bærer den på en måte som en gammeldags buffe. En helt spesiell og ny kreasjon det også. Og kronprinsen, du nevnte at han har Sankt Olavsorden, han har også Kongelig Norsk Fortjenesteordens Ridderkors, Forsvarsmedaljen med Lørbergrin. Han har vel Olav den femtes minnemedalje og jubileumsmedalje, og også Sjøforsvarets vernedyktighetsmedalje. Og her er brudebarna og lille Marius i en spesialsublim kjole for anledningen. Utrolig nysgjerrig på hva som nå skal foregå. Og brudebarna, eller brudepiken, er i samme ekryfarget som brudens kjole. Hilser vi på de kongelige. Og på sine foreldre. Det er mye slep å passe på. For Gud vår skapers ansikt, og i disse vitners nærvær, spør jeg deg, Håkon, Norges kronprins, vil du ha Mette-Marit Tjessem Høiby, som står ved din side, til din hustru? Ja. Vil du elske og ære henne, og bli trofast hos henne i gode og onde dager, inntil døden skiller dere? Ja. Likeså spør jeg deg, Mette-Marit Tjessem Høiby, vil du ha Håkon, som står ved din side til din ektemann? Ja. Vil du elske og ære ham, og bli trofast hos ham i gode og onde dager, inntil døden skiller dere? Ja. Så gi hverandre hånden på det. For Guds ansikt, og i disse vitners nærvær, har dere nå lovet hverandre at dere vil leve sammen i ekteskap, og gitt hver andre hånden på det. Derfor erklærer jeg at dere er rette ektefolk. Gi nå hverandre ringene, som dere skal bære til tegn på løftet om troskap.